vi bytta ut snekka gamla med en Cadillac. Ja, Tore, hva slags bil det vi sitter og kjører i nå? Ja, det en Cadillac Civil San Remo 1978-modell, cabriolet som dere kanskje ser og hører. Dette en cabriolet som laget ut ifra en sedan, firedørs. Cadillac sluttet å lage cabrioleter på slutten av 70-tallet, og da var en fikk en fabrikk til å lage cabrioleter for seg. Så dette et resultat av det. Og så skal vi på tur til Asker museum. Ja, og det liksom virkelig litt av kulturstedet i Asker. Det jo det da. Og det vel ikke så mye bilkultur der kanskje, men det jo litt artig for oss å komme med en veteranbil. Så hyggelig at vi fikk lov å komme og besøke deg. Så hyggelig at her, og så fin bil da. Ja, kjølstandsmessig i dag. Ja, og så åpen bil til. Ja, det er litt sent, men det går litt veldig godt. Ja, her har du vært lenge nå, Fredrikke. Ja, nå er jeg i en mannsalder, så jeg er faktisk mer enn mannsalder. Ja, her bodde det mange forfattere og malere og journalister, eller skribenter. Og de var veldig opptatt av å bygge opp under norsk tradisjon. Og gjøre oss nordmenn stolte av det som var det typisk norske. Og takket være disse kunstnerne så fikk vi blant annet selvstendigheten i 1905. Utgangspunktet for Askemuseum er Askemuseum Hvalstad Samlinger, og det ble gitt til Asker kommune for 70 år siden. Og det et utrolig utgangspunkt. Det en så spennende samling, bare som vi ser nå etterpå i forhold til vognskjulet, da vi alt vi kan finne fra våre hjemmer. Og vi har denne utroliske historiske hagen, barokkinspirerte hagen med Anne Grimdalens skulpturer og kunstnerhjemmet deres. Og i tillegg så har vi jo kunstnerhjemmet til Arne og Hulda Garborg nå. Ja. Og så har du også masse andre steder rundt i Asker som dere har ansvar for? Ja, vi har ansvaret for Strandsitterhuset på Kongelunden, som som et husmannshus hvis man skal ha sammenlignende med i innlandet i Norge. Og så har vi Jansløkka skolemuseum, og så har vi Sems Hag og Høvleri med Albert Seherms ski- og jordmakeverksted. Ja, her hesten nå! Ja. Dette årets føll. Det årets føll, ja. Veldig morsomt at den gror til da, fort i år. Disse hestene, de har liksom ikke dugt å dra. Nei. Så vi har hatt barnebarnet til Kleivi, som han heter. Han veldig sprek langrennsløper. Ja. Ungdom, så han har vært hest og dratt flogen når vi har hyppet potetene. Kan jeg liksom filme bildet av meg i skjermen? Jeg kan filme deg selv, ja. Selfie heter vel det så fint, det har jo blitt så populært. Dette skikkelig selfie. Ja. Vær så god, dette åpnet vi for fire uker siden. Den kan bare stå der. For da har vi, det jo veldig morsomt at vi har fått til dette. Jeg så du filmet Eilig, for da var han i fred. Jeg fikk med Tore også. Ja, for han var jo alltid på sykkel. Så han syklet jo, han var jo veldig moderne, han syklet jo alltid. Det var hans framkomstbil, så han ga sykkelen sin til Asker museum. Men da han sluttet å sykle, så fikk vi stykkeren hans. Og så har vi Landauern, som de fleste direktøren på Dikemark Sirkus, Dodde Holm. Han hadde en sånn fin, han hadde den fineste vognen. Direktørvognen, og han hentet kanskje, det var jo veldig bra på det.